Et lite kutt fra regjeringen kan bli kroken på døra for små fiskemottak langs kysten. Nå er det opprør igjen i nord, for statsbudsjettet er direkte kystfientlig, mener Arbeiderpartiet. Helt nord i Troms ligger fiskemottakene i Djupvik, Mandalen og Burfjord. Alle står nå i fare for å bli lagt ned. Og grunnen til det er at regjeringen foreslår å kutte det tilskuddet som de i dag gir til bedrifter og fiskehandlere som drar til disse mottakene for å hente ut fisk og sjømat. Cecilie Myrseth, du er ansvarlig for fiskeripolitikk i Arbeiderpartiet, og du kaller statsbudsjettet direkte kystfientlig. Hva mener du med det? Det mener jeg med at veldig mange tiltak som kan se små ut i den store sammenhengen, har store konsekvenser når du kutter dem langs kysten. I dette tilfellet så må man kanskje legge ned mange viktige kystarbeidsplasser, både på havet og på land, og det synes jeg er så smålig. Det vi snakker om spesifikt nå, det er et, ja, det kalles føringstilskudd, det kan også kalles frakttilskudd, for at vi andre skal skjønne det. Det er altså et tilskudd som bedrifter får for å hente ut fisk fra fiskemottak som ofte ligger veldig langt unna. Mm. Hvorfor skal man sponse en næring for å hente ut fisk som ligger langt unna? Dette handler ikke bare om sponsing, det handler jo om at vi ønsker å ha en levende kyst med kystsamfunn hvor det bor og arbeider mennesker. Og da er jo havet det vi har levd av i generasjoner, og vi ønsker at man skal ta ut fisk, ikke bare på de store mottakene hvor det bor masse folk, men langs hele kysten. Og da må man ha noen form for ordninger. I dette tilfellet er ordning som koster veldig lite, men som gir veldig mye igjen til samfunnet. Veldig lite, sier du. Det er faktisk snakk om 23,4 millioner kroner, og det er sjelden vi snakker om såpass små. Det er mye for meg egentlig, men det er veldig lite i forhold til det vi vanligvis snakker om i Politisk kvarter. Hvorfor er det da nødvendig å skape så mye oppstand om såpass lite penger, Tom Christer Nilsen? Du er finanspolitisk talsperson i Høyre og med oss fra Bergen. Ja, det kan en jo spørre om. Er lyden grei nå? Ja, nå hører jeg det godt. Ja. Mm. Det kan jeg jo spørre om, men nå er det jo slik at det er ikke snakk om å fjerne ordningen, det er snakk om å gjøre det på en litt annen måte. Det er snakk om å fjerne det over statsbudsjettet, men å la fiskerisalslagene bruke det som kalles for inndratte midler for ulovlig fiske til å finansiere ordningen. Og jeg mener i utgangspunktet at det er riktigere at næringen selv betaler for sin egen transport gjennom disse inndratte midlene enn at det subsidieres fra staten. Nå har vi også med oss en fiskehandler fra Tromsø. Carl Albert Hansen, du driver Carls Fisk og Skalldyr i Tromsø. Og du kjører vanligvis 65 mil for å hente ut fisk fra fiskemottak i Djupvik, Mandalen og Burfjord blant annet. Er det virkelig nødvendig at du må ha disse pengene for å kjøre den strekningen? Ja, god dag. Ja, det er klart at det er en stor kostnad for oss å kjøre 65 mil tur retur. Det går 10 timer på en sånn reise for oss. Og det kjører vi opp om så hver dag hvis det er behov for det. Så tar vi fisk på alle de her tre mottakene på samling. Men det er ikke så mange andre næringer som får penger for å hente ut varene? Nei, det kan du godt si, men du kan si det sånn at det er ikke så mye for bedriftene våre det gjelder. Det gjelder mer for å holde liv i de små samfunnene i nord. Her er det små samfunn som virkelig sliter fra før av, med rekruttering i forhold til fiskerinæring og sånne ting. Så det er mye godt derfor vi kan få fisk fra andre plasser. Så det er mer en goodwill fra vår side å gjøre det. Men hva sier nå disse som du møter i Mandalen og Burfjord og Djupvik? Nei, de er jo frustrert. De er redde for at det her skal forsvinne der, mottakene. Og det er klart at dette genererer jo da at kvoten blir solgt ut av distriktene, det forsvinner på større fartøy. Vi snakker om små båter i 14-15 fot åpne fiskebåter som leverer til de mottakene. De har ikke muligheter å gå lange avstander for å levere. Og det er klart at vi har utfordringer her nord, i forhold til vær og vind, så jeg hadde gjerne sett at fiskeriministeren hei av seg i lakkskoen og hei på seg støvlene og ble med oss en tur til Burfjorden for å se hvordan det funker en vinterstag da Kvænangsfjellet er stengt og skreet er godt. Men ja, tror du han tar med? Han er dessverre ikke med oss i dag, men vil han ikke være med deg på en sånn tur, tror du? Nei, jeg vet ikke. Han får skjønne hva vi egentlig prater om, for vi snakker om knapper og glansbilder i forhold til budsjett på 23 millioner.
Vi har altså ikke med oss fiskeriministeren, men vi har fiskeripolitisk talsperson i Høyre, som jo er nesten like godt. Kunne du tenkt deg å ha vært med en tur over Kvænangfjellet, Tor Christian Nilsen, for oss og egentlig se hvem det er som blir berørt av dette kuttet? Ja, den invitasjonen tar jeg gjerne imot, og jeg sitter nå for så vidt her med støvlene på, sånn som det er i Bergen da. Men jeg vil jo si at jeg skjønner jo frustrasjonen, og det er litt viktig for meg å kommunisere at det er faktisk ikke snakk om å fjerne tilskuddet til disse bedriftene. Det er faktisk bare en litt annen måte å organisere det på, via fiskesalgslagene, gjennom deres inndratte midler. Og det betyr i praksis at ulovlig fiske vil finansiere bøtene som blir tatt inn for ulovlig fiske, vil finansiere den transporten i fremtiden. Ja, nettopp. Det er bare dette høres ut som en budsjettteknisk øvelse når man snakker med regjeringspartiene, Myrseth, så hvorfor hisser du deg opp likevel? Nei, altså dette er jo fullstendig tåkeprat fra Høyre. Når man snakker om inndratte midler, hva er det for noe? Jo, det er midler som man får inn på kontroller av ulovlig fiske. Så skal man opprettholde denne ordningen på den måten som nå Høyre har ivret for lenge, så må man også belage seg på mer ulovlig fiske, så man får inn de midlene som man trenger. Så det er enten mer ulovlig fiske, eller så må man legge ned mottak. En veldig dårlig ordning begge to. Vi trenger mer kontroll, og vi trenger å ha mottakene. Så det her burde man bare skjønne, at man må også huske på at de små båtene er det som gjør at industrien vår får fersk fisk som man kan gi ut til markedet, og det ønsker folk å ha, derfor er det også så viktig. Så dette må man rydde opp i, fordi at det vil være en skandale for kysten om man må legge ned mottakene. Nilsen, er det sånn at du satser på mer ulovlig fiske nå? Nei. For at dere skal få pengene dere egentlig stryker på budsjettet? Nei, langt derifra. Hvis mitt var tåkepart, så var dette i hvert fall langt inn i snøstormen. Det er altså sånn at det har opparbeidet seg ganske store midler hos fiskesalgslagene over år for gebyrer for ulovlig aktivitet. I tillegg så er den vanlige kontrollaktiviteten deres er selvfølgelig finansiert gjennom de ordinære ordningene de har knyttet til salg og kjøp av fisk i Norge. De har et monopol på førsteleddsomsetningen som de også tjener på. Det som vi her snakker om er en ren omlegging av dette, og jeg tror at dersom fiskesalgslagene får ansvar for dette, så vil nok denne innretningen bli mer presis og bedre i forhold til behovet. Ikke det selv, Nilsen. De sier jo at det kommer til å bety færre kontroller hvis de skal bruke pengene sine på å støtte frakttilskudd i stedet for. Men disse pengene er jo ikke brukt opp i dag, slik at her er rom for begge deler. Og jeg vil også legge til at en av de største støttemottagerne av disse er et av de største børsnoterte selskapene innenfor fiskeri i Norge, som har tatt den største biten av føringstilskuddet. Og det var nok ikke slik det var tenkt. La oss høre med Myrseth. Det er riktig det at et av de største selskapene som er børsnotert og tjener ellers ganske mye penger nå får et tilskudd for å frakte fisk mellom sine egne bedrifter, rett og slett. Men det er ikke det dette handler om. Det handler om veldig mange kystarbeidsplasser som kommer til å forsvinne om man gjør dette grepet. Og det er ikke riktig det Tom Christian Nilsen sier, at man bare kan leve på disse inndratte midlene. Man kan klare det et par år. Det var også tilbakemeldingen som Stortinget har fått når vi har hatt våre høringer og har snakket med næringen og de som sitter med skoene på. Men selvfølgelig, Høyre er jo ikke opptatt av de små båtene, de små samfunnene. Man kan gjerne akseptere at de store blir større, og at de ikke har så mange sjarkfiskere igjen. Men det er livsviktig langs kysten, men det er jo utvikling vi har sett over tid, hvor Høyre har foreslått dette hvert år. Heldigvis har vi tidligere hatt et KrF i opposisjon som har reddet dette, del av dette tilskuddet. Nå er KrF i regjering, sier fremdeles at det er veldig synd, og at de ikke nådde frem med å opprettholde dette tilskuddet, men de har altså solgt seg ut på andre saker, så kysten må altså lide for at de sitter i regjering. Nilsen, er dere ikke opptatt av små sjarkfiskere?
og små mottak? Jo, faktisk det, og det er derfor jeg sier at det vil være et føringstilskudd også etter, etter at dette budsjettet eventuelt blir vedtatt. Nå er det ikke vedtatt, så vi får jo se hvordan det blir, blir til slutt. Det vil være et føringstilskudd etter det, og vi er jo i ferd med å innføre regler som gjør det vanskeligere å sette fisk på større båter. Det er i dag ulovlig å selge fisk mellom flåtegrupper, og det vet Cecilie Myrseth veldig godt. Så det er ikke det jeg snakker om. Det, ikke, det, det var det du, det, det var det du beskrev. Jeg må innrømme at når dere begynner på dette, så blir jeg en liten fisk på land også. Myrseth, jeg lurer jo litt på, du beskylder dem for å være for lite opptatt av de små, men er dere for lite opptatt av nødvendig omstilling, som også enkelte har sagt her nå? Det er vi ikke, og det her handler ikke om nødvendig omstilling. Det handler om at regjeringen klarer ikke å se hvor viktig dette tilskuddet er for de det gjelder. Jeg sa også i sted at dette er småpenger, den store sammenhengen. Men for de det gjelder, de som blir berørt, så har det store konsekvenser, og det vil man se fremover. Så jeg håper at om ikke regjeringen vil lytte på meg og Arbeiderpartiet, så håper man at man i hvert fall lytter på flotte folk som han Karl, og de som jobber i næringen, som er unisont enige om at dette vil være krise for mange plasser langs kysten. Hva tror du, Nilsen? Ja, altså så lenge all den tid forutsetningen er at tilskuddet faktisk fortsetter, så vil jeg jo si det er ikke noe krise langs kysten. Hvis det skulle bli utfordringer med det, så får vi heller komme tilbake igjen til saken. Men alle sier jo at det blir det, Tom Christer. Alle sier ikke at det blir det. Jeg sier til deg at det ikke blir det, og så dermed er det ikke alle. Så i hvert fall ikke alle deg med alle. Og det er så, men jeg er sikker at forutsetningen er at det skal komme et tilskudd til føringstilskudd etter det. Du kan gå ned på kontrollen da, kanskje. Ok, jeg har tatt